det går egentlig ikke an å beskrive hvordan det føles at sjårene har stemt på meg hver gang og stemt meg videre. Det er så stort at jeg ikke helt klarer å fatte det. Jeg føler egentlig at jeg virkelig bare gir hele meg til publikum. Det er veldig nært hjertet mitt, og det er det jeg brenner for. Man må bare hoppe i det og legge sjela si på fatet, som jeg bruker å si. Et veldig egenlaget uttrykk.